Ja, det er jo spennende at man også 100 år etter at insulinet ble oppdaga, fortsatt får nye insulinpreparater. Og i utgangspunktet så syns ikke jeg det høres ut som noen god idé å injisere insulin en gang i uka. Ikke sant? Man vet jo at levevaner og trening og hva man spiser har stor betydning for hvor mye insulin man trenger. Og man vet jo ikke akkurat hva man skal gjøre neste tirsdag på når man injiserer det på onsdag. Ikke sant? Men det viser seg jo at medisinene er såpass stabile i virkningen at det gir en veldig god effekt som et basal insulin. Så det er til erstatning for langtidsvirkende insulin som man ellers injiserer vanligvis en gang om dagen eller noen ganger to ganger om dagen. Og så er det jo noen, vil det jo være mange, eller noen som trenger måltidsinsulin i tillegg, men det er en annen greie. Men for det basale insulinet, som ofte er tilstrekkelig ved type 2-diabetes, så ser det jo ut som at effekten av en gang i uka er veldig bra, og de får minst like god effekt på blodsukker, og de får ikke noe mer følinger, i hvert fall ikke alvorlige følinger. Disse insulinene er jo fortsatt under utprøvning og ikke tilgjengelig for bruk, men de er, og vi deltar også i en studie med et av disse, og vi vil få mye mer kunnskap om de i tiden som kommer. Og jeg tror at det vil være nyttig for mange, for fortsatt er det slik at det er jo mange brukere som syns at det å gå fra tabletter til insulin er en stor barriere, og injeksjonsbehandling er ikke noe de ønsker. Og hvis man da kan sette det i gang i uka, så vil det være mye lettere. Og ikke minst de som er på kanskje trenger hjemmesykepleie og får injeksjon, så er det klart det er noe helt annet. Så hvis det fortsatt viser seg trygt og effektivt, så tror jeg at det har en plass.